Ja, nei, han er jo, han introduserer jo på en måte en ny sånn mannsskikkelse da. En sårbar mann liksom, en sånn myk mann ville vi kalt det nå kanskje da. Som et slags offer også da, i mange sammenhenger. Men jeg syns ikke det er en sånn ensidighet i hans kvinneframstillinger. Det er jo en sånn ny frigjort kvinne som han egentlig også er opptatt av. Den nye frigjorte kvinnens på en måte inntog i det nye århundret da. Så det er en tvetydighet i det som jeg syns er rikere enn bare en sånn ensidig framstilling av kvinnen som en sånn femme fatale da.